Hejsan, Mirza Muic fra Muic Consulting her. I dag så har jeg tenkt å gi dere en kort video på forklaring på hva stress er, i hvilken grad er vi stresser, og hvilken grad er vi ikke stresser i ulike situasjoner. Og det er modellen til Karasjek og Theorell, som kalles for arbeid, krav, kontrollmodell. Karasjek og Theorell sin modell er utformet i 1960-tallet. De så på hvordan organisasjoner taklet stress i arbeidslivet gjennom å ha funnet ut at det er tre elementer som gjør at vi stresser. Det første er graden av kontroll vi har over en situasjon. Altså, hvilken grad har du kontroll over om du kommer til å stå på eksamen? Hvilken grad har du kontroll over om du klarer å overholde en tidsfrist i arbeidslivet? Og så videre og så videre. Og andre er da graden av krav. Graden av krav går rett og slett på hvilke krav er det du setter til deg. Er det høye krav? Er det lave krav? Er det midt på tre krav? Det andre er jo da hvilke krav er det på en måte familien, venner, kjæresten din, kollegaer på jobben setter til deg. Er det høye krav? Er det midt på tre krav? Er det lavere krav i like grad sånn som den andre der? Og så er det da tredje som da går på graden av sosial støtte. Graden av sosial støtte går på om du har nære og intime og tette relasjoner med venner, familie, det kan være kjæresten din, det kan være kollegaer, lederen på jobben, og så videre og så videre. Og det kan være høyt, det kan være midt på tre, og det kan være lavt. Og modellen ser slik ut. Og da vil jeg forklare kort og greit den modellen her, og det jeg foreslår at du faktisk stopper her i videoen for å da sjekke hva jeg mener når jeg snakker utifra den modellen. Men det som er viktig å vite er at hvis du er stresset, så har du ofte lav grad av kontroll og ofte høyere krav til deg selv og gjerne høyere krav fra omgivelsene du får til deg selv. Og du har ofte lav grad av sosial støtte. Altså du har kanskje ikke så mange å snakke om dine utfordringer eller nære og tette relasjoner når du kommer i en utfordrende og stressende situasjon. På andre siden så vil på en måte positiv stress, som vil si mestring, glede, trivsel og flyt, vil komme hvis du har høy grad av kontroll, høy grad av krav fra deg selv og fra omgivelsene, og høy grad av sosial støtte. Det som er også viktig her å vite er at du kan også ha på en måte lav grad av krav og lav grad av kontroll og lav sosial støtte, som jeg oppfatter som en måte å si at du faktisk kjeder deg på jobben eller i privatlivet. Og det kan faktisk føre til at du er faktisk stresset fordi du ikke har så mye å gjøre på. Så det er viktig på en måte å forstå den modellen for å forstå hva stress er, og for å forstå på en måte hva som gjør at du stresser, og hva som gjør at du i mindre grad stresser. Så det du kan gjøre med den modellen her, er at du kan bruke den modellen i din egen situasjon og din egen liv, og i arbeidslivet eller i privatlivet, og sjekke i hvilke situasjoner har du på en måte stresset, og har det vært høye krav, har det vært høy grad av kontroll, har det vært lav grad av kontroll? Har det på andre siden vært lav grad av sosial støtte? Eller høyere grad av sosial støtte? Så inntil videre så ses vi. Ha det bra.